Ok, jeg kom her til Oslo fordi det var ikke noe i Drammen dessverre, det var bare Magikarp. Men i Oslo så fant jeg endelig Mr. Mind. Og jeg har brukt Berry, og jeg bruker en Ultraball, tror jeg det her heter. Og jeg håper på at jeg får tak i den her, fordi det er den jeg trenger, og den hopper ut. Den kommer sikkert til å stikke av. Jeg har aldri vært så nærme enn Miss Mine. Jeg satt på bussen med noen gutter som kjente meg igjen og sånne ting, og de fikk den. Og takket være dem, så hoppet jeg av bussen og gikk tilbake for å prøve å fange den her. Jeg håper på at jeg virkelig får den. Jeg har brukt ganske mange pokeballer nå. Og yes, jeg fikk den til slutt. Mr. Mine. Endelig fikk jeg Mr. Mine. Den var også i 500 eller 600 common power. Jeg husker ikke helt. 566, og jeg er sinnssykt happy, så nå skal jeg ta bussen hjem med da. Hei og velkommen tilbake til en ny Pokémon-video. Jeg er fortsatt på Nydalen, ettersom at jeg tenkte å filme to episoder i løpet av siste Pokémon-video som kom ut. Jeg tenkte å gå rett bort til en gulegymmen som nå blir sannsynligvis tatt over for den driver å fightes. Passe på at jeg ikke blir påkjørt. Veldig viktig det, som at jeg står på Ninebotten min. Ok, nå bråker det litt her. Så la oss bare kjøre forbi her og komme seg rett opp til det gule gymmet som er til venstre. Woohoo! Så det er inn her, tipper jeg. Ok, det sitter sannsynligvis en der og tar den. Jeg vet ikke hvilken lag den personen er i, men sånn er det. Kanskje den er gul, kanskje den er rød, kanskje den er blå, hvem vet. Litt usikker, men la oss prøve for det. Vi hopper inn i gymmen, og så skal vi prøve å fighte mot ikke Mystic, men gul team. Jeg bruker Dragonite mot en Lapras i 1650. Dette burde gå ganske kjapt, men Laprasen skal ta med en min mye kjappere, fordi det er vannpokémon, og vannpokémon mot flamme er ikke bra det. Så, vi bruker vår spesialangrep, som er skikkelig dårlig. Jeg tror min Dragonite kommer til å dø her, men det går greit for min del. Vi klarer å få Lapras ned til halvveis av hva jeg håper. Og den bruker Dragon Pulse, ok. Jeg klarte dodgen, noe som er positivt. Og nå ligger det ganske likt her. Hvem dør først? Er det meg? Ja, det var meg, ja. Ok, vi bruker en Arcane. Da gikk Lapprasen ned, forhåpentligvis. Der da, victory. Veldig, veldig bra. Der er Snorlaxen da. Snorlaxen er ganske vond å få ned, for det er en så typ tank-pokémon, synes jeg. Så la oss bruke en Fire Blast. Og da gikk den i hvert fall ned til litt lavere, jeg håper da. Det kan være at jeg ikke klarer å ta den, men jeg skal se bort ifra det at jeg vil klare den. Eller hva enn det heter. Da blir jeg litt stumme, som skal si på måten, for jeg klarte ikke å fokusere dette her. Vi har sett min Arcane dør. Ja, ja. Bye, bye. Men Snorlaxen dør sannsynligvis på neste av Pokémon jeg har. Det er altså en Gardos. Vann mot vann. Jeg vet ikke helt om Snorlaxen er vann da, men i hvert fall jeg er en vannpokémon. Og Snorlaxen går ned sannsynligvis nå. Sånn der, vet du. Da er den gått ned til level 1. Nice! Og det er en Dratini i nøten altså, det har jeg lyst på. Men la oss bare ta og revive mine pokémoner. Nei, må du vite hvor jeg er den. Nei, men vi snakkes i hvert fall. Så kjører jeg videre. Må kose dere. Vi ligger så. Ha det, ha det. Ok, jeg har tatt over gymmen. Eller, jeg hadde tatt over gymmen. Jeg møtte to hyggelige gutter som nå er gul, som har gymmen nå. Jeg lot dem ta over gymmen. Snille meg, ikke sant? Men, la oss prøve å finne denne Dratinien her. Litt usikker hvor Dratinien er. Jeg tipper at den er, ja, rundt T-banen her, forhåpentligvis. Skal være her etter å se. Skal vi kjøre ned her og håpe på Dratinien her. Det hadde vært veldig gøy å finne Dratinien. Jeg synes det hadde vært gøy. Først må jeg ikke bli påkjørt igjen. For det vil jeg ikke. Skal vi se, nå skal vi nærme oss der hvor kanskje Dratinien er. Så la oss bare svinge inn til venstre her. Og håpe på at Dratinien er der.
Men allikevel da, vi kan ta og gather litt pokestopp da. Får vi tre vanlige pokeball, som er bra for min del. Og så skal vi se her. Det er også en sel her. Jeg lurer på om jeg skal ta og kjøre ned her langs her. Kanskje jeg har flaks å få dratin. Nå har jeg sagt det ordet dratin ganske mye nå. Så det er bare fordi jeg har lyst på den, ikke sant? Jeg håper den er høy også. Det har vært veldig gøy. Der var den, vet du. Her var dratinen i så mye som 347. Så det var ikke så veldig høy dratin i. Så da får vi kjøre tilbake igjen, mens vi tar og prøver å kaste og treffe den da. Men, skal vi se. 1. 2. Nei, jeg vet kanskje jeg telte feil. Ok, la oss bare kjøre en berry, for jeg har veldig mye av berry og veldig mye av great ball. Sånn vi kan sløse litt great ball, i stedet for å sløse vanlige pokeballer. Ok, jeg traff den. Det er ganske greit det. Solen er jo ikke på min side i dag, ser jeg. Men sånn er det. Blir bedre nå i hvert fall. Ok, vi kjører. Dratinen er der nede. Og der er det bra for deg. Ja, så hvis du går rett ned, så finner du dratinen din. Bare hyggelig! Ok, jeg fikk dratinen din. 349, som jeg sa. Fikk hvertfall, hva heter det? Stardust? Det er nice! Ok, la oss bare kjøre litt rundt, og så ser vi hva vi finner på veien. Jeg fikk også vite at det er jo i dag, hvertfall, når jeg filmer dette, så er det jo premiere på Skal vi danse? Så det er derfor det er så mye folk her rundt TV2-bygningen. Men, la oss bare kose oss og kjøre litt rundt, og gather litt pokestopp i det, og så ser vi hva vi får tak i på veien. Eller finner, altså kanskje det er mye lettere ord. En great ball, vanlig pokeball. Ok, der var det en poly etterhånd. Jeg husker aldri navnet. Det er... Ok, polybag. 307. Ok, 307 polybag. Ikke noe å skryte over. Så vær så snill, polybag. Vær så snill. Og gi meg den. Da blir jeg veldig, veldig glad. Nei vel? Ok. Og så snakker den av. Ja, men det kom ikke som en sjokk, gjorde det. Ja, det er jo trapp da, som dere ser da, og tenker egentlig det er greit bare å gå opp denne trappen her, for å kjøre ned. Vi får se om jeg finner noe. Hvis ikke jeg gjør det, så tenkte jeg bare å ta og avslutte denne episoden. Fordi jeg begynner med litt sent nå, og jeg må hjem og gå tur med soya. Men sånn er med den saken, så får håpe på at vi finner noe i hvert fall. Da kom jeg på denne her ninebotten igjen. Vi er ved et gym som er blå. Litt usikker om faktisk appen min funker nå. Den loader. Forhåpentlig så funker den. Tenkte at vi skal ta og se. Oi. Hvis ikke det funker, så tar vi og resette den. Jeg tror vi skal ta og resette appen. Så la meg ta og resette denne appen jeg. Ok, da har jeg tatt og resette appen, og nå ser det som det funker litt bedre. Så la oss egentlig bare ta og kjøre ned, for å håpe på at jeg finner noe, ja, skal vi si, par ting da, jeg er litt usikker. Men, sånn er det. Her er det ganske koselig rundt Nydalen, synes jeg. Men jeg synes det er deilig det, selv om ikke jeg finner noen Pokémoner, så får dere i hvert fall vært med meg på turene. Eller turen rundt området her. Det er også en politi. Litt usikker om han, eller det politiet da, godtar at jeg filmer og ikke følger med. Jeg får kjøre litt forsiktig jeg da. Det er der vi kjører inn her. Og så må jeg følge litt med på hva som skjer her da. Så er det litt folk her. Skal vi se hvis vi kjører ekstra sakte. Men jeg slipper de forbi. Nei, de slipper meg forbi faktisk. Hyggelig. Det er veldig hyggelig. Kanskje har skjedd noe. Kanskje det leter etter noe. Jeg er litt usikker. Innsatsleden er det i hvert fall. Uansett, jeg tar og gadder litt pokestopp på veien der. To vanlige pokeballer. Eller pokeball. Jeg vet ikke hva jeg sier baller, men pokeball. Det er greit nok det. Jeg tar en til, jeg. Og skal se om jeg får det. 1, 2 av det. Veldig, veldig bra.
Da skal jeg kjøre litt forsiktig, sånn at jeg ikke tryner, for det er veldig kjedelig. Det er Magikarp, den vil jeg gjerne ha. La oss stoppe opp her for å ta Magikarpen. Nei, så despawnet han! Nei, det er despawnet! Magikarpen despawnet jo! Hva skjer med det? La oss bare gather den her før jeg tar og avslutter denne her videoen for i dag. Og hva var det som spawnet opp nå da? En Zubat. Nei, åh, nei, en Licker. Oi, den må vi finne. Den der må vi finne. Ok, hvor kan den være? Den ligger på tredjeplass. Må jeg bare ta og lete etter den der da. Åh, det hadde vært så gøy å finne den der. Åh, hva spawnet opp. Ok, Drowsy. Nei, den stopper. Nei, den forsvant. Den er lenger unna. What? Oh, hvor kan den være? Ok, vi kjører tilbake igjen. Litt usikker hvor den kan være. Kan være den er på andre siden av der nede. Så la oss kjøre tilbake igjen. Og forhåpentligvis kommer den nærmere. Ok, den er et hakk nærme nå. Så betyr at den er kanskje etter å se den. Hvor kan den være? Den kan være lenger opp, den kan være lenger ned, den kan være overalt og ingen steder. Det er det som er tingen da. Ok, vi kjører den veien her. Forhåpentligvis. Nei, der forsvant den. Jeg tror den despawnet. Jeg tror jammen at den despawnet. Ikke si at den gjorde det. Det var close. Jeg tror den... Damn it. Ja, ja, sånn er det. Sånn er det. Man kan ikke alltid få det man vil ha, tenker jeg. Det var første gang jeg har sett den på radaren min, en Licker han heter. Det irriterte meg litt. Se hva jeg fant, en Licktung. Jeg kaller den Licker. Jeg avslutta min Pokémon-video ved at ikke jeg fant den. Så for dere som lurer på hvorfor jeg sier det, det er fordi at etter at jeg recordet, så tok jeg turen litt rundt for å prøve å lete etter den. Jeg håper på at jeg får det her, det hadde vært så kult. Jeg har fått en Mr. Mime i dag, og hvis jeg får... Åh, der fikk jeg den! Se her! Nice! 600 XP! Oi, dette her har vært en fin dag! Den her er i 1136! Dette her er nice! Dette er veldig nice! Nå får ikke jeg trykket her. Hva skjer? Ok, samme det! Nå kommer avslutningen min! Uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linseluser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!